I just released the throttle very near the top, so ja. Ja. Du får sånne fine lavsvep. Nei, det er det som faren, vet du. Akkurat. Jeg slapp gassen. Oi! Ja. Bare få maks fart her. Ja. Prøv da. Nei. Skal vi se. Nei. Ja, fint. Nei, det er så vidt han løfter seg. Hva er det? Det da? Vingo. Det gikk helt fint, det. Maybe we're going to look at that later, but right. That was not a good landing on the side there. Yeah, it was a good landing. Ow, that was just bad. Yes, a good jump. Prøv. Sånn. Se. Nei. Han gikk så mye på bakhjulet, vet du, så jeg fikk ikke fart. Jeg skal bare prøve. Ja. Ja. Fikk ikke helt farten, og da ble det sånn halvveis.
Må liksom prøve å se det an i luften om du skal. Ja, du kunne holdt gassen. Kunne holdt gassen da. Han hadde tatt backflippen da. Jeg fikk da ikke den høyden da, men. Ja. Det var nydelig. Det var fint. Ja. Ja, fin da. Ja, bra. Prøv å få den i kløtten. Ja, nydelig. Brems. Ja. Åh. Jeg tror han er jo landet på hjulet, men du får se. Ja, nydelig. Oi! Ja, det var nesten 2 backflipper. Oi. Ja! Nydelig. Ja, fin. Nei! Da gir jeg for mye. Gir for mye gass inn i hoppet, og da går han på bakhjulet, så blir det bare tull. Ja. En flipp på vei opp bakken, og en flipp etter. Ja, det var en dobbel, ja. Er vi klare? Ja. Det är nytt batteri, eller? Ja. Yes!